Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og vi er her med litt jule-DIY. I dag så skal jeg begynne med å lage noe som dere kan bruke til å pynte opp julebordet med. Det er bare en litt sånn morsom måte å lage noen bordkort på. Du trenger litt bånd. Jeg har bare valgt vanlig hvitt tøybånd. Og så trenger du tre store candy canes. For å lage det bordkortet her så skal du bare plassere de candy canesen inntil hverandre. Sånn at på en måte foten er ned, som jeg kan kalle det. De skal da stå i hver sin retning, sånn som det her. Det er litt vanskelig å få til uten hjelp, så pass på at du har en person som kan hjelpe deg. Og så skal vi bare knyte båndene rundt midten her. Klipper av resten av tråden. Og så hadde ikke vi noen bordkort tilgjengelig, så vi skal bruke da visitkortet vårt. Men der har du da en veldig morsom og enkel bordkortholder til julebordet. Nummer to er en gaveeske. Det her er en gammel Pringles-boks som vi bare skal pakke inn i litt julepapir. Lokket på Pringles-boksen er jo gjennomsiktig. Jeg har satt på en til- og fralapp, men du vil fortsatt se litt nedi. Så det som kan være lurt er at du legger litt silkepapir eller litt innpakningspapir eller tørkerull for den saks skyld oppå det du skal pakke inn, sånn at ikke man ser rett ned. Eller om du har større til- og fralapper som dekker mer av lokket, så er jo det det beste. Jeg legger nå ganske høyt opp til kanten av papiret, men jeg har ca. en centimeter, halvannen centimeter med papir utenfor. Så teiper jeg den fast på boksen, eller teiper papiret fast på boksen før jeg begynner å rulle. Og så ser jeg hvor mye papir jeg kommer til å trenge, og så klipper jeg av sånn at jeg ikke har for mye papir. Så bare strammer jeg til og teiper den fast. Her oppe så bare bretter jeg papiret over kanten hele veien rundt først. Og så går jeg over og teiper papiret ned i esken. Sånn. Når det kommer til bånd så prøver jeg nå å finne ut hvor bånden egentlig er. Den stopper her. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg bare river et lite hakk der, og så klipper jeg rundt sånn at jeg tar av det som er til overs her. Og igjen så bretter jeg ned rundt hele. Og så teiper jeg. Sånn. På lokket så setter jeg da en til- og fralapp. Man kan selvfølgelig bruke litt mindre til- og fralapper og heller pynte med andre juleklistremerker. Men jeg synes det her ble egentlig ganske fint. Og vips, så har man en litt annerledes måte å pakke inn julegavene på. Da er det tid for siste DIY-en våres. Og det her er en ting som jeg fikk inspirasjon av fordi at jeg så et bilde på Instagram av noen som solgte det her på en butikk i nærheten av Bergen. Og jeg bor ikke i nærheten av Bergen. Og ikke solgte dem det sånn at de sendte. De solgte ikke på nettbutikken sin, så da tenkte jeg, nei vel, da får jeg lage selv. Jeg skal lage en lyslenke, eller det skal jeg ikke, for den her har jeg kjøpt. Men jeg skal tre, hva heter det her, pepperkakeformer på lysa, sånn at det blir en pepperkakeform lyslenke. Jeg har fått hjelp av kjæresten til å bore hull, og vær snill, få hjelp av en voksen, eller vær voksen selv hvis du skal begynne å bore. Jeg satt og holdt meg for øya, for jeg så for meg at han kom til å bore seg i tommeren. Så få hjelp av en som er vant til å holde på med verktøy, og ikke bore dere tommeren.
Så jeg har bare et sånt litt hull. Du kan lime dem fast hvis du vil. Det som er med de lysene vi skal bruke, som sikkert ikke dere ser i det hele tatt, Pia kan prøve å vise frem, er at de blir litt bredere nederst her. Så det jeg nå håper er at jeg kan bruke den lyslenka her når det ikke er jul også, bare ved å ta av formene. Som en sånn lysskjerm, om du vil. Så da tenkte jeg at vi skulle begynne. Den lyslenka her har 15 lys, jeg har 7 former og skal ha da form på annethvert lys. Jeg tar ikke den borteste, men jeg begynner på den andre. Så det jeg gjør nå er at jeg bare trer lyset mitt inn i det hullet som kjæresten borret. Og så trykker jeg litt ekstra, for da sitter den fast. Så skal vi ikke ha noe der, men vi skal ha her. Når alle er trødd på, så tenkte jeg at jeg kunne slå på lyslenka og vise dere. Så koselig! Så nå skal vi henge den opp, og så viser vi dere et bilde av hvordan det ble. Det var våre 3 tips til DIY når det kommer til jul. Tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar hvis dere har noen forslag til andre DIY-er, eller hvis dere lurer på noe angående å lage den her. Hvis dere lager noe av det, så vær så snill, send oss et bilde, vil vi gjerne se. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!